Du har røykt? Nei, det er noe godt da. Ja. Det er jo kjempegodt. Skadelig da. Nei. Det sier lever nå. Hæ? Det sier lever nå. Det er ikke deg som sier det. Prøv da, kom an. Er det kjedelig? Jo. Kom an. Nei. Men kom an. Prøv da. Ett drag da. Det var en nærmere som ikke røykte. Ett drag. Ikke mer. Så der og røykt. Hei da. Blir med å drikke i helga? Ja. Ok, kom med det. Hallo. Hei. Skal du prøve, eller? Nei. Hvorfor ikke? Det er ikke bra. Det er jo det. Ja. Nei. Det er bare kult å røyke. Nei, jeg bare tenkte folk skal gjøre det. Det er det i hvert fall ikke. Det er jo bare det kule som røyker da. Ja, det er jo det. Se på oss. Nei. Men du kan vel bare gå. Du skal ha sånn. Det er det. Det er godt.